Av en eller annen grunn så er den litt skremt. Sånn. Det blir jo ikke helt naturlig miljø. Nei, det ikke det. Nei, hvis man har veldig lite dybdeskarphet, så kan det kanskje nesten bli det. Men vi kunne jo legge noen... Steinrøkker, eller sånt det. Ja, eller bare noen, noen blader eller et eller annet sånt. Det ikke sånn. Men det må jo da nå finne en til. Nerdestudiet. Det er det som er morsomt. Nå rammer litt aksjon her. Ja, jeg vil ut. Jeg vil nå prøve å kommunisere til oss. Har du bildet den stakkars salamanderen også? Ikke bare dere. Ja. Jeg skal ta bilder nå, for da blir alt mørkt. Ja. Vi får se hvordan det går. Hvis han hadde holdt seg der, så...
Ja, nå må jeg skjule det. Disse skapningene. Det blir tryggere. Det var bedre å fotografere enn på stenen under. Ja, tenkte du... Ja, der den ligger utenfor på stenen. Og ja, bare sånn utenfor? Ja. Det er klart, det går an. Ja. Da vil den jo nødvendigvis holde seg der litt, men... Ja. Han virker liksom så lite fornøyd, synes jeg. Ja. Den er jo ikke klar over at friheten venter om en stund. Den er ikke det. Nei, for henne er det døden. Ja, den tror jo at den nå blir et bytte, ja. Ja. Middagsbord neste. Ja. Så er det kaldt for den da. Den er veldig treig. Ja. Treigingen. Ja. Ja, nå tenkte du litt kort. I en slik situasjon så prøver man alt. Ja, det var antagelig et forsøk rett og slett på å løpe. Ja. Det du drømmer nå. En flyktstrategi. Det er en desperat situasjon der, må man prøve. Desperate midler. Stopp. Håpet er lysegrønt. Stopp, stopp, stopp. Jeg har ikke spist enda, så da prøver vi. Ja. Nå er vi i fokus. Det er veldig bra, så flytter jeg hånden. Og... Nei, nei, ikke lenger. Ute av dammen. Fjellsalamander. Har du ikke hørt om de før, eller? Du bare går og går, uansett. Ja, men når man ikke blir spist, så må man jo bare prøve hva dette her er for noe. Prøver vi vannet en gang til, men det blir jo bare til at den... Ja, hun gjemmer seg med en gang. Gjemmer seg klart det. Det ville nok vi også gjort. Ja, hun bare forsvinner ned, sånn. Ja. Så den gjør seg litt bedre mot grønt gress. Så den er den på grønt gress? Ja, det er grønt. Er det kanskje mer naturlig med en gresssalamander enn en fjellsalamander? Jeg vet ikke. Nei, det...
sin. Hva skal vi se? Bare flytte litt på disse gresstråene her, så den der, ja. Ja, har du en sikrere dam? Eller var det en sikrere dam? Dette var det. Selvfølgelig prøv oss på en sånn. Hva? Friheten? Kan det være mulig? Det virker på noe sånn.